så tror jeg det viktig at vi tenker at vernepleieren kommer med en litt andre perspektiv og inngang til det enn de tradisjonelt mer medisinsrettede yrkene også. Kanskje kan man tenke løsninger på andre måter enn man har gjort tidligere. På kunnskapssenteret på Øya i Trondheim ble det fredag 10. mars markert at vernepleierutdanningen i Trondheim fyller 50 år i år. Programmet var fullpakka og ble åpnet av dekan ved Fakultet for medisin og helsevitenskap, Siri Forsmo. Og vi gikk i breddeutdanninger her på fakultetet. Fordi med breddeutdanninger så kan man gå så mange, mange veier. Helse- og omsorgsminister Ingvild Kjerkol holdt en velkomsthilsen og understreket viktigheten av vernepleierne som en ressurs for helsetjenesten. Det arbeidet som foregår her, det jo faktisk å utdanne en veldig viktig ressurs for vår felles helsetjeneste, som utgjør en betydelig forskjell i veldig mange mennesker sitt liv. Altså, vernepleierutdanninga bidrar jo til å utdanne vernepleiere da, som skal bistå mennesker med ulike typer funksjonsnedsettelser. Og historisk sett så har jo utviklingshemming, tjenester til personer med utviklingshemming, vært en veldig viktig side av det, og er jo det fremdeles. Og så ser man jo at vernepleieren jobber mye andre steder også, for eksempel skole, psykiatri, rusomsorg og den biten også. Helse- og velferdssenter også. Ja, jeg tenker at vernepleieren har en veldig sånn bredde i kompetansen sin, altså at man blir jo autorisert helsepersonell, og har god kunnskap, kompetanse og ferdigheter knyttet til helsefag, som vil være viktig. Samtidig som vernepleieren også er veldig god og har kanskje sin, hva skal man si, sin nisje innen det som handler om miljøterapeutisk arbeid. Så jeg tenker at denne bredden er viktig å ha med seg. Ja, det blir nok et viktig bidrag, både til eldre hjemmeboende og dem som er på institusjon. Så det å bruke vernepleiekompetansen på at folk skal bo lenger hjem, både mot helsetjenester og helse- og omsorgstjenester. Man går inn og kan se på hver enkelt individuelle behov, og så kartlegge og tilrettelegge utifra det. Så det vil jo være noe som er etterspurt når vi møter den eldrebølgen. Altså vernepleiere, som vi har nevnt noen ting om, så har jo tjenester til personer med utviklingshemming vært veldig sentralt. Og det tenker jeg at det er viktig at vi fortsetter å vektlegge og gjøre det attraktivt å bo og jobbe i tjenester. De her tjenestene spesielt som i god aktivitetstilbud i kommunene, sånn at der trenger vi å ha dyktige, kompetente, engasjerte vernepleiere. Og så ser vi jo at vernepleieren også er attraktiv andre steder. Mye på grunn av det miljøterapeutiske inngangen, om det er skoler for eksempel. Og vi har også fått henvendelser fra somatikken eller spesialisthelsetjenesten, hvordan kan vernepleieren brukes. Og vernepleiere er jo ganske gode i det med å skape inkludering og det å forhindre utenforskap, og det ser vi jo på alle samfunnsarena. Altså om det er barn som trenger noe bistand, om det er ungdommer, det er voksne, det er forskjellige funksjonsnedsettelser i forhold til rus, psykiske lidelser, psykisk helse generelt. Sånn at vi er egentlig veldig brede. Så jeg tenker at det kommer nok også til å være i fremtiden. Men jeg tror det er et viktig poeng i det du trekker fram i forhold til verdien og perspektivene knyttet til akkurat det med inkludering, selvbestemmelse, mestring, livskvalitet, som er sånne perspektiv, tenker jeg, verdier som er med å skape gode samfunn og gode levekår for mennesker. Søk! Det er da en ting. Bruk utdanninger for det den er verdt. Møt opp på forelesninger, still spørsmål, still kritiske spørsmål. Still spørsmål ved samfunnet vi lever i. Og det er jo ettertraktet arbeidskraft, så vi trenger vernepleiere. Så oppfordringen til dem som, ikke, dem som tenker på det, og oss, vil ikke gi dem en sjanse, kom og være engasjert. Og bidra inn i viktige viser i de utfordringene vi samfunnet vårt står overfor i tida fremover også. Ja.